På alle Isabella-telt så følger det med gardiner. Jeg skal vise litt hvordan den festes. Som du ser her, det følger med klips som man klipser fast i denne lista. Sånn. Sånn. Så kan man flytte det som man ønsker. Så har man et bånd her som man fester på den siden og den siden. Vil du lese mer om Isabella sine produkter, så går du inn på vår hjemmeside.